Senast linje hittest i første omfärd i Runavik fikk unga KI en helt oantig en jaunla kan vissar nord til Klaksvik. Til heimalige som legger B4 i Gøta i jar. Kristoffer Jakobsen for første målagan. Men ta 5 minutter lagt for heimalige som vatan vøtt framanna. Jalkrum Elter vinner bulten og kommer elegant fram vid alle KI-verine. Og inn i 5 minutter fra toppskytten på Temken og tar nå sett bulten i nede. 1-0. Klaksvik høtte løte 17 målagene kom inn etter distan da Kristoffer kommer å standa pura leiser. Sette kaos med malen, Atlas er fram vid Meinard Johansen. NSÍ malverden fra fingrarna og så blir vinkelen og spusker og hese målagen av. Det som etter være fyrholdager kommer bæg i linje til negrar halvar malmålager. Her er vår heimalige ein, men det ender som så ofte han fyrre år, han manglar det sørsta. I henne enda nå slipper boi løgen vel fram vid køyverine, men at altså skansen Jakob Mikkelsen kommer vel ut og bjargar. Alexander Djordjevic giver løgene sønnaste boien i en 17-halvlegur byrjar. Og Kai Ferresen en gav mållegger på en veien, og atter er det Kristoffer som røyner seg, men Meinar tvøyde seg og bjargar. Det ganger kjøtt at det gode for i alle opp. Her er det boie som giver veien i hovedbrudj. I stedet for å kjøta skulle han kanskje lagt inn til en pura leisen på Temken. Det brent jeg i baun brostegnen, først er det Jalkrum som røyner seg, og i neste alle oppene er det hinn endan til brenner av. Hesfri bjargar Meinar skåtene fra Leon Bjartaløy. Da 15 minutter etter at Disney vil jeg Klaksvik hava brottspark. Innskiftet Adrian Staus, Josh Fryer, kommer i nærtis ved Meinard og detter. Domaren Ransen Djuro smeder ikke nega skott i færre fram og spiller køyre vujare. Og i sånne samme minutter av Disney slutcher på Temken at la veun tja KI. Ungaren og Jan Andreasen distast om bulten, Jan detter og på Temken høgger til. 2-0 og distrin er avgjørder. Utanfor myndene er Jan i øynene av domaren, han medrer at 80 av vi fløyda for frysparki, er en NSÍ Alebaren skårar. Enden er Ransen viser Jan Reia Korste. NSÍ vinner 2-0 og er vi i 8-strunnen. Køyerne henger av høttene, men tar kunne best uka seg via lignende bant om av 4 stiatallene, heller ikke finner nega porterur, hetta vikeskiftet. Og heimavøtli er Argir menn tunnkjør at syfta. Alex Mellemgård litter inn i brottsøyen kjøp 36, verjeløykaren Aristide er pura utøkavur. 8-0 til AP, distren er akkurat byrjavur. Men B36 kommer på en av veien innatur i disten. Legger trust av, og her pøykar dommaren Eile Rasmussen og brottsparkspletten, tog fot ver lagt 4 B36 løykare inn i brottshøynon. Glemmet matras skal skjåta. Torur Thomsen kastar seg rett av veien, men det er å bæra kvitur B36 som renner inn, jaunløyker 8-8. Ta 17 halvløyker er halvrunnen er det atter vi øynon deibølte at heimalige kommer og 8. Innskiftet Daniel Røy Olsen, detter latt i brottshøynon, Eilar fløytar for brottsparkje, dømi sjolve. Janus Johansson skjuter, og han skårar trygt. 2-8 til AB. B36 var oppgjøvandi i 17 halvløyke, men her hever sammalt som bolten i netenon. Framanundan er dømt for frysparkje til AB. Det er sjoldan at verjekjempan til AB Aristide misser jaunveiena, det gjør han her, Koroma en 4, men Johan Ellenskort høylkiksar vi vinstra bøyne. AB gjør tingene ikke mer å komplisere enn neiot, ble fram til Rasmus Nilsen, og her er verjeløykaren Herbert Ullon Jakobsen så avheppen at sette bolten i egen mal. 3-8, og tøyen er færen. Frøyen er stor, og Arjun hentan siren. Det er voamen å ledja best fra byrjan. Da Silva vil felter, og Jens Erik sender bulten av sted. 1-0. Men gjesten er sværa kjøtt aftur. Hans Paule til Søren Angel. 1-1. Gunnar Astay i Ebestreimamannen er åheppen, og Jens Erik er av bletten. Så er 2-1. Men Larsland heldur ikkje landje. Levi Hansen er velplasseraver, så er 2-2. En annan fer er Gunnar Astay åheppen. Han sender bulten av sted, men kjøtt kommer han retur. Tor Ingar Akselsen, 3-2.
Og til seg bjerst ut av våmannen tar Jens Erik ved utskifter. Men leikeren venter brottliga. Santos tekur hotna, 3-3. Sundalags menn halda trusjnon, og her Arnbjørn Hagstor, så 4-3. Vi nu i Ivetøyne, og Hans Paule tegur frusparsk. 5-3. Og felagslige ur Sundalagen får vi Øtlund. Og jeg flei harst ut fra disse början. Ta sås at tap imot Víkinugr for vik og så han skulle bøtast på. Daniel har lært inn 4 til Antti Olsen, men lengt opp om. Og jeg börjar i 17 ganske 4. Nekk på en av bøltnen, som Archie Pettersen får avslutta, og pum. 15 minutter faren av 17 holder ikke til hette henter. Ballars legger bølten hekneslige inn til Hans Eliasen. 8-0. Frøya fullfringen. Víkingar var så åøpner å missa Sam Jakobsen og Finne Justinsen som ikke fyrre holder ikke vekkna skie. Víkingar vakna og tog halvan 17 holder, så det vattnammer finner Hans Jørgen, men gang og bjergar. Víkingar hadde her kunna jauna. Hans Jørgen gjorde oss i rengstader. 5 minutter farner. Suni Olsen vil ikke takka frusparsk, og i nete 8-8. Et godt på besta mål i hesa vikene. Tutsi minutter skjøtten hender hetta. Hotna. Andreas Lav Olsen Hagstor 2-8. En intense dyster ved nekko nærdestum. Menner og høyder og fusi og stutja som Bøynløys reia til ballar skikko. Víkingar har nu toas upp på et annet plås i Vodafonedeildin. Vi 3 mot stigen 18-8. Det hendte ikke det større første løtene. Nekra naskar rønte våre, men det skulle genge halve tøyme er den første verlige Malmö-lagen kom. Og det Keita som røyner seg vid skåte. Stått etter for B38 i allop. Paul N. Paulsen reker. Bøltren enda til Jan Simon Edmundsson, men Simon rekvirer rett sted og helte bøltnen. Uhin enda noen for Bjarni Jørgensen enn å lenka sending for Rasmus Nolse. Men Vlada Filipovic kommer vel ut og forfedrer bøltnen. Johan Simon fyrir til straks av Mion Vøtle. Finner Ole Olsen, men Rasmus Nolse i fyrste innleggsnen og så i vanten av Hesson sinne. Nå er det tofta med en trusht hopp igjen av løte utan jeg slit. Her etter møter i Gestner i Rohavn mer effektivt at har ferdig allop. 5 minutter etter av 4 halvdje. Potlemor Johansson legger en lenka sendingen om verina til andre av fløten. Han ryser kalter og legger hopp framom 8-0. Habjørner hadde ikke mer finnes armene nyrater, så jauna tofta menn. Keita, Paul Jans Justinesen og Jan Simon spiller vel sammen. Innfyrir til han pura leisen Keita som tvøyde seg og skalla bøltene i nede. 8-8. Rasmus stikker hotna i høyre. Og inn i brostan er tofta med Arne Habelinon fra Benjaminsen Hagster, men hese fyrir bjargar Vlada Filipovic. En fyrir hopp i hotna, ut til Rasmus. Inn i fyrir og her er Paul Johannes nærvia beina bølten i egen mal. Så er det 1 minutter etter av 4 halvdje. Potlemor Johansen finner Rekva Poulsen, og vi handar stong kommer fra Benjaminsen vid fer og skårer til halvdagsstøvna 2-1. I byrjan av 17 halvdje hei B38 lyd i ivetak. Men den tog mye løkter brakter atter til HB. Antruver sender sted og finner Rekva Poulsen som trikkskårer 3-1. Men Heimali hei viljan at kjempa og tar gåst ikkje. Nenad Stankovic til Keita. Han finner Paul Johannes som skyter balten med Bøynia som Rekva som er kommet ut i møte. Så er rettemal 3-2. Paul Johannes får en av mållegget at han får balten fra Ole Olsen. Skyter første fyr, men lengt opp om. Lydel togir etter av dysten og Paul N. Paulsen får frametter i høyre søye. Han legger vel en 4, verjan får balten bort i første syfte. Men balten får bant ut til Jonna Fagar som gjennom fløten skårer 3-3. B38 vil halda trusti og Jonna fyrir østning nær vi har tryggja toftammen öll 3 stigene. Men skåte fer fram vi. Det enda 3-3 er en underhaldande og spennende distia svengaskare.